Du vil vel ha en... Ja, nå er jeg spent. Dobbel espresso, som vanlig. Wow, jeg er imponert at du husket det. Mm, alt for deg, vet du. Kjekken. Nydelig. Hei. Kaffen din? Til meg? Ja. Takk. Oh, Gud, han lager fantastisk kaffe. Hadde ikke jeg vært opptatt, hadde jeg fritt ham på flekken. Du, får du kopiert 20x'a di? Mm. Er det noe? Nei da, nei da. Jo, hva er det for noe? Hva ville du gjort hvis du hadde kysset noen, og så vet du liksom ikke om det blir noe mer? Kanskje invitert han meg ut og gjort noe hyggelig sammen? Bare deg og han? Ja. Og så er det viktig at du er tydelig, så hun ikke misforstår, da. Misforstår? Ja, at du viser helt klart at du er interessert, ellers så kan du risikere å miste henne, og det vil du ikke. Nei, nei. Men, Vidar? Ja, jeg skal ta det. Lykke til, da. Er du Mane? Ja. Du, jeg må ha mer veksel til kassa i Cesariums hage. Tror du jeg kan gå opp i administrasjonen og høre med de? Jeg har ikke peiling på noe sikkert. Men hvem kan jeg snakke med der? Christian kan du ikke snakke med. Christian? Ja, det er han asiatiske. Ja. Tusen takk. Jeg skal stikke på skolen nå, men jeg lurte på noe med brettet mitt. Jeg må skifte noe trøkker og hjul, skjønner du. Ja. Ja, jeg skal kjøre litt mer street, ikke sant? Og så, så jeg trenger litt hjelp, da. Kan du hjelpe meg? Ja, har du ikke skiftet hjul før? I India så hadde vi en hushjelp som gjorde alt sånt. Sydde i knapper og skiftet hjul, så... Jeg har faktisk aldri tatt en sånn skrutang, tror jeg. En skrutrekker? Ja. Bare ta med brettet ditt med hit, du. Det tar 5 minutter. Ok. Jeg tenkte egentlig... Hva tenkte du? Jeg tenkte at vi kanskje kunne dra hjem til oss, til meg. Fordi farmen er bortreist og... Ja, ja, ja. Det er klart det. Ja? Ja. Jeg er ferdig cirka klokka 6. Ja, kult. Da ses vi. Alt klart. Så vi skal skifte hjul. Ja, jeg kjøpte inn alt han duden sa at jeg trengte. Ja. Altså, vi trenger jo ikke å skifte hjul hvis du ikke vil. Vil du ha noe å drikke? Nei. Nei. Noen spiser der, kanskje? Vi har sånn konto på Sushi Way, og der er det dødsgod mat. Og vi kan bare ringe dem, så kjører de hit, altså... Du, vi skifter hjulene først, da. Og så kan vi jo kanskje spise eller noe etterpå. Ja.
heter den her egentlig? Den her, den heter skiftnøkkel. Skiftnøkkel? Mm. Og hva brukes den egentlig til? Jeg skal vise deg. Du må konsentrere deg. Jeg konsentrerer meg, jeg. Du følger jo ikke med. Jeg følger jo med, jeg. Ja. Følg med nå, da.